Nå har jeg akkurat vært på den første av fem høringskonferanser som Kunnskapsdepartementet arrangerer om antimobbearbeidet i kjølvannet av Djupedal-utvalget. Det er en her i Oslo, og det skal være fire andre steder i landet etterpå. Det var veldig spennende, utrolig mange gode innspill. Vi snakket om alt fra det store, hvordan vi skal få mobbetallene ned for alle, men også om noen av de som kanskje er mest utsatt for mobbing. For eksempel ungdom som har en annen seksuell legning enn flertallet, eller de som har funksjonsnedsettelser. Så jeg gleder meg veldig til å fortsette det utrolig viktige arbeidet her, og til å få enda flere innspill.